Du gikk på vanlig skole? Først så begynte jeg på vanlig skole, og så begynte jeg på Fornormann ungdomsskole. På Krøftene skole var det ikke så bra. Nei. Jeg ble mobba. At jeg ikke kunne matte og regne. Og, og det likte jeg ikke. Derfor sluttet jeg. Jeg gikk da til andre klasse. Ok, og så bytta du over til Follo barne- og ungdomsskole i Ski? Ja, i tredje klasse. Ja. Og der syntes du var mye bedre? Ja. Hva er fordelen da med å gå på en spesialskole, syns du? Jeg likte å gå på Follo barne- og ungdomsskole. Og så gikk du Ås? Ja. Hva slags linje gikk du Ås? Helse og sosial. Ah, ja. Ja. Ja, det gjør jeg jo nemlig. Ja. Hvordan blir det nå som du har din egen leilighet? Tror du du kommer til å ha mye besøk? Ja, jeg liker å være sammen med venner. Og de er veldig hyggelige og snille og kommer på besøk. Og hva har du gledet deg aller mest til med å flytte hjemmefra? Å bo her. Og at ingen skal mase på meg og sånt. Hva er det vanskeligste å klare helt alene? Å lage mat. Hvordan løser du det da, nå mens du øver til å bli bra til det? Jeg spør de som jobber her om de kan hjelpe meg med å lage mat. I går så hadde jeg besøk av Christian, og vi satt oppe helt til klokka ett. I fjor så begynte jeg på Empo, og jeg elsker å jobbe på produksjon. Hva gjør du på Empo? Mye forskjellig. Vaskevogner og tekedeler, frukt og pakker. Mye forskjellig. Hva syns du er viktig på jobben i tillegg til det å ha nok arbeidsoppgaver? Ikke baksnakking. Man må være hyggelig. Støtte hverandre. Være der. Man skal ikke utestenge andre. Hva er det som kan gjøre deg opprørt eller sint eller trist? At folk skuffer andre folk. Man skal jo holde avtaler. De som bryter avtaler, de kan bare gå. Og ikke være frekke. Det liker jeg ikke. Man skal være snill og grei og høflig. Og ikke si stygge ting. Det skal man ikke. Når jeg sier, kan dere bare være sånn og slutte å si sånne ting. Og det gjør de også. Motet mitt. Tenk positiv. Ikke negativ. Hvordan kjenner du Siv Jensen? Vi sendte mail først til hun og spurte om vi kunne møtes. Ja, sønn. Så møtte vi til Oslo. Da fikk hun sendt på medaljene mine fra Sør-Korea. Og hun syntes det var veldig fint. Og så hadde vi en bygave fra Sør-Korea til hun. Og så dro vi på Stortinget, og da fikk jeg sitte på stolen hennes. Er det hyggelig? Ja. Jeg har vært med løping, hopping og stafett. Og så har jeg gått på skøyter. Og jeg starta med skøyter 2009. Sånn som når man har vært på de store seremoniene og sånn. Kan du fortelle litt om hvordan stemningen er der, liksom? Det er masse høy musikk og mye forskjellige mennesker og man kan bli kjent med. Og I stand in the log, so cold she can see me. Oh, maybe I'm good enough this
Jeg møtte mange forskjellige mennesker i Norge og utlandet. Men snakker du engelsk? Litt. Ikke så mye. Jeg glemmer litt at jeg må snakke engelsk. Jeg begynner bare å snakke norsk. Da begynner de å le når jeg sier noe på norsk. Hva er aller mest gøy med å drive med idrett, synes du? Å vinne. Kjempebra! Kom igjen, rett i mål! Kjøre, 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 kjøre! Jeg og han, vi har vært mye reist. Moren min får ikke vært med. Vi må være hjemme og passe bikkja og hus og... Så han er litt sånn manager-aktig? Ja. Så dere er et godt team? Ja. Og han liker å være trener og sjef til. Og han roper veldig høyt. Hvis jeg går veldig sakte, så må han si han går fortere. Så han er ivrig på sidelinjen? Ja, veldig ivrig. Da var oppvarmingsrunden ferdig. Ja. Fikk du på plaster? Nei. Nei, men da tar vi det etterpå. Ja. Ja, men det var greit i beina. Nye kjøttsår. Nye kjøttsår, ja. Ja, ja.